dag er jeg her, for jeg skal fortelle dere en liten grann bøke. Jeg er jo bokhandler selv, så jeg vet hvilke bøker som er best å lese i juletiden. Og jeg skal anbefale dem til dere. Denne jula så anbefaler jeg dere til å lese denne boka. Den heter Julens sanne mønte, og en veldig, veldig, veldig dyp bok. Det jeg liker at førtelen har gjort med denne boka, er at han har skrivet at det er en barnebok. Da legger han seg litt under enn alle andre, som også viser seg veldig mye i hele boka. La meg lese en liten frase for dere. Helt siden jeg har vært liten, har jeg likt jul. Hun refererer til da hun var liten, og der var ikke murra født. Og der var ikke murra til murra født. Og det fortsetter helt til Adam og Eva. Og der var etter Jesus født. Dek burde lese en sjel, men jeg bør lese en midt i frase. Og så spør hun, kan jeg åpne gavene? Mamma, wow, dette kan bety mye. Dette kan bety at hun har følelse. Hun må pakke opp og vel snakke med andre om. Eller at hun ikke er spes på veldig lenge og endelig har fått en matpakke til skolen. Som hun ikke får lov til å åpne for det etter lunsj. Men det kan også bety at, nei, nå kan vi tenke helt veldig lenge. Og jeg må være til neste punkt, som er enda en frase, men fra slutten. La meg lese opp en siste frase for dere. Og så stuen der. Julenissen. Julenissen er kledd i rødt. Husker vi jente fra i sted er hun sulten. Julenissen, rødt, kjøtt. Jenta er sulten. Hun vil ha kjøtt helt i starten. Så var de i veldig gamle dager, og der hadde man penger. Jenta har spært opp penger. Julens sanne mynter etter boka. Alt henger sammen. Jeg trenger føre meg litt på det. Hvis dere enda ikke har hørt det, så heter boka Julens sanne mynter, og er skrevet av Erne Høgmark Fredrud. Og den er en med denne boken kan dere bære bedre. Hvorfor? Jeg kjente en Erne. Han var ikke en snill gutt. Takk for meg, og gjerne finne en annen bok dere kan lese i jula. Ikke denne. Ikke deg.